Hey!
Soy Utero, Brito. Må vi være bestemt da, gutter? Ned med dem. Oi! Og hvor var vi? Trekk ut! Ut! Kom igjen nå! Bra! Hvor er vi? Hvorfor kan vi ikke ta ballen før han spretter? Thank you.
Kom igjen, Nesodden! Først på ballene!
mamma! Bra, Fredrik! Ja! Også, hvem er der? Kom igjen! Bravo! Stop.